Du venter meg på edderkoppen og har sprayen klar. Og boksen er med. Bare å vente på dette udyret kommer fram. Intet tegn. Men det er jo dyr der, Ole Marie, som har sett. Den er sikkert død. Den er ikke fullstrengen. Nei! Vi kan ikke ha døde flyer på gulvet mitt! Nei, du får ikke! Da kommer etterkoppen til å spise den etterpå. Ja, det er jo døde smak! Hvis han over...